alle sammen. Jeg tenkte jeg skulle vise dere Benefit sin Eyebright Pencil, som jeg nå har skrevet en omtale av, og som ser sånn ut, og som jeg har blitt veldig glad i. Det er rett og slett bare en blyant, som er rosa. Jeg vet ikke om du synes at den er rosa. Vi kan sammenligne den med noe som er helt hvitt, så kanskje det synes litt bedre. Ja. Jeg vet ikke om du synes det, men den er i hvert fall ikke hvit. Den er rosa, og som jeg skriver i omtalen, jeg synes det bare er bra, fordi hvitt kan ofte se litt sånn hvitt ut. Det blir litt sånn mye av det gode. Det kan funke til veldig, veldig mørk make-up å legge da hvit kajal i øyekroken og sånne ting. Det funker, men til dag-make-up, eller hvor jeg ikke har på meg noe make-up nesten i det hele tatt, så synes jeg at den rosa fungerer veldig, veldig mye bedre enn den helt hvite. Hvite. Så jeg skal vise hvordan jeg legger den. Veldig, veldig enkelt. Det er en blyant. Det jeg gjør er rett og slett å lage en V. Jeg bruker den her både ytre og indre øyekrok. Jeg tegner bare på en V på hvert sted. Sånn. Logisk nok så må du blende det ut. Jeg bruker fingrene til å blende ut. Som regel bruker jeg ringefingeren, for den har du ikke så mye sånn power i. Så jeg synes den passer best å bruke rundt øynene, men bruk hvilke finger du føler for funker best for deg. Jeg er av den oppfatningen at man ikke trenger å bruke kost, så bruker man ikke kost. Jeg synes kost er litt sånn små, tungvint. Så derfor så bruker jeg veldig ofte fingrene til blending og påføring av ulike ting. Hvis du ikke vil påføre den rett på øyelokket, så kan du selvfølgelig påføre den på fingeren. Men det er på en måte ikke så veldig mye mer hygienisk, fordi du får jo bakterier på den ved å bruke fingeren uansett. Så ja, du kan ikke så godt tegne på. Jeg synes det er enklest. Jeg bruker også denne på våtkanten, som jeg også synes fungerer noe bedre enn helt hvit kajal. For som vi vet, hvit kajal på våtkanten kan gjøre at vi ser litt mer våkne ut, på samme måte som det at vi legger den i øyekroken kan få oss å se mer våkne ut. Men hvit kajal kan ofte se litt sånn små unaturlig ut. Det blir litt sånn sjokkvitt, som jeg sa i sted. Så jeg synes denne absolutt er veldig, veldig mye bedre. Jeg har prøvd å bruke den som concealer, som sagt. Det synes jeg ikke funket så bra. Den kaker seg litt etter hvert. Det jeg gjør etter at jeg har påført den her, er å ta... Der har vi den. Jeg bruker denne her, som jeg skriver om talen også. Det her er Benefit sin Powder Fudge. Dette skal på en måte være en concealer, men det er ikke det. Den dekker ingenting. Så det jeg gjør etter at jeg har påført denne her, er å ta litt på fingeren, og da, dette er logisk nok etter å ha påført concealer under øynene også. Og så bruker jeg denne her på en måte til å sette pudret litt, fordi den Eyebright Pencil blir litt sånn... Den har en litt sånn kremaktig konsistens, da kan det være greit å legge noe over, bare for å sette den litt. Foundation vil da gjøre at området blir mørkere igjen, så det passer ikke så godt. Men den her er på en måte bare et transparent pudder som gir litt sånn skimmereffekt. Ikke veldig mye, men litt grann. Så det her anbefaler jeg absolutt til å ha over, eller hvilket som helst transparent pudder du har liggende. Den er i hvert fall absolutt verdt pengene. Den er også billig. Sånn som jeg får veldig ofte mørke skygger innerst her. Jeg har også vannkopperarr, som dere sikkert har sett. Jeg har et vannkopperarr der, og jeg har det i panna også, men det er på en måte ikke mørkt. Men det som er mørkt her er veldig fint. Det er veldig fint å bruke den her for å på en måte lysne det arret, samt disse skyggene som på en måte dukker opp. I hvert fall på meg så dukker det veldig lett opp, og jeg vet, jeg ser veldig mange mennesker som har sånne mørke skygger her. Så den funker veldig, veldig bra på det. Denne har absolutt blitt et nytt favorittprodukt for meg, og jeg kommer til å bruke den masse. Den var et impulskjøp, og så gikk den over til å være super. Det liker jeg godt. Takk for det. Så da snakkes vi snart, og jeg håper det har vært nyttig å vise dere påføring, og så håper jeg dere skaffer dere denne, for den er very much good. Så da snakkes vi. Ha det bra.